Welcome to the seminar of T-Net and BKI, Bible Knowledge Net. Velkommen til seminaret om T-Net og Bibelkunnskap-nettet. This speech was developed in the Text Aloud module on Bible Knowledge Net, and applied on the Google Net Translator, with 3 different voice modules. Denne talen er utviklet i tekst-Salud-modulen til Bibelkunnskapsnettet og anvendt på Google oversettende med 3 ulike stemmemoduler. We want to teach you basic things in the Christian faith. Vi ønsker å lære deg grunnleggende ting i den kristne tro. People like to seek answers to difficult things near where they live. Kanskje det var derfor en kirke i Oslo arrangerte visning av de amerikanske Left-behind-filmene. Maybe that's why a church in the Oslo arranged display of the US Left Behind movies, For det kom en god del folk for å se. for it was a lot of people to see. Mange er redd for den vanskelige økonomiske situasjonen, trusselen fra Al-Qaida og spenningen i konflikten mellom Iran og Israel. Many are afraid of the difficult economic situation, the threat from Al-Qaida and tension in the conflict between Iran and Israel. Det som slår meg når jeg sitter og ser den første filmen i serien er at her har man forsøkt å besvare mange av de spørsmål som stilles i avisene og andre medier i dag før de har skjedd. What strikes me when I sit and see the first movie in the series is that here have tried to answer many of the questions posed in the newspapers and other media in the days before they happened. På tross av massiv slakt av filmene fra kritikere på venstresiden, kan jeg ikke fri meg fra å gi filmskaperne rett i mye. Despite the massive slaughter of films from critics on the left side, I cannot free me from giving filmmakers the right to much. Likevel, når man tar i betraktning den siste tids utvikling og studerer mange av de teorier som det nå myldrer av på internett, bør man ta filmen alvorlig. Yet, when one takes into account the recent development and study many of the theories that now teem on the internet, you should take the movie seriously. Filmen spådde et økonomisk krakk i USA flere år før det skjedde. The film predicted an economic crashes in the United States several years before it happened. Filmen åpner med en scene som finner sted midt inne i den israelske ørkenen. The film opens with a scene that takes place the center of the Israeli desert. En vitenskapsmann som har funnet en løsning på matvarekrisen blir intervjuet av en amerikansk journalist, Buck, som alltid er klar med sitt videokamera. A scientist who has found a solution to the food crisis has been interviewed by an American journalist, Buck, who is always ready with his video camera. Han står midt i en kornåker, et forskningsprosjekt på en ny type korn som vil revolusjonere jordbruket. He's the middle of a cornfield, a research project on a new type of grain that will revolutionize agriculture. Midt i intervjuet dukker en mengde bombefly opp på natthimmelen og begynner å slippe bomber. Middle of the interview shows a lot of bombers on the night sky, and begins to drop bombs. Kornåkeren ødelegges og vi forstår at flyene er på vei til Jerusalem. The cornfield is destroyed, and we understand that the aircraft is on the way to Jerusalem. I filmens første minutter blir flyene skutt ned uten at noen vet hvem som skyter dem ned. In the film's first minutes, the planes shot down without anyone know who shoot them down. Et angrep på Jerusalem var satt i gang og regissert samtidig som verdens mulighet for å løse sitt matvareproblem er ødelagt. An attack on Jerusalem was initiated and directed at the same time as the world's ability to solve its food problem is destroyed. Men av hvem? But by whom? Etter hvert kommer avsløringen. Gradually coming disclosure. Det hele ble utført av politiske ledere som har kontakt med FN. It was conducted by political leaders who have contact with the United Nations. Deres mål er verdensherredømme og kontroll over den internasjonale økonomien. Their goal is world and control over the international economy. De bruker hendelser som fiktive angrep for å styrke sin posisjon med tanke på å innføre unntakslover. They use events as fictitious attacks to strengthen its position with a view to introducing exception laws. Etter hvert ønsker de å innføre en verdensregjering. Eventually, they want to impose a world government. Disse lederne ønsker kontroll over matforsyningene i verden. These leaders want control over food production in the world. Dette er i korthet det som utspiller seg på lerretet foran meg. This is in a nutshell what is played on the red at front of me. Sweetheart, I hope you and the kids get this. A few of us figured out how to email back into the past. And so what you're seeing and hearing hasn't happened yet. At least to you. The future. Well, remember the economic meltdown back in 2008 in the fall? It spreads like wildfire to every country. Banks fail. And
governments control all the stocks and all the power is given just to a few men. I watched it all. We would have been better to let Wall Street crash and burn, because it ended up burning anyway. And then one man rose to the top and promised to deliver us. And I can't even tell you his name, because every electronic device in the whole world is programmed to report if it's spoken or typed. But I can't tell you that you can't buy or sell anything unless you're on the network, unless you take the imprint. Some of us are holding out. We're living off the land. Hungry a lot. I just want to tell you that I'm sorry. I'm sorry I didn't listen to what the preacher said. That I didn't read the prophecies in the Bible. I know it's hard to believe, but all the Bibles in the whole world have been outlawed. Owning one can get you killed. But I found this book. It seems to explain a lot. Come on, let's go! I can't record anymore now. I'll record more next week the same time. Tell Julie and Sandy that I love them. En av de tilstedeværende under filmvisningen, en pensjonert universitetslærer i økonomi, forteller at han tror på det filmen forteller. Filmen viser det vi kaller endetiden, forteller han og trekker frem en bibel. One of those present during the movie, a retired university teacher of economics, said that he believes in the movie tells, the film shows what we call the end of time, he says, and pulls up a Bible. Vi kan få en situasjon i verden som ligner det vi leser om i Johannes' åpenbaring kapittel 13. We can have a situation in the world that is similar to what we read about in Revelation chapter 13. In the Bible, Der står det om en verdensregjering som vil ha kontroll over økonomien. There's about a world government that will have control over the economy. Han forteller at han er sterk tilhenger av de som støtter de svakeste i samfunnet. He says that he is strong supporter of those who support the weakest in society. Det gjelder blant annet it applies, among other things, fosterets rett til å leve. embryo's right to live, USA har gått i bresjen for mange kristne verdier under den republikanske regjeringen, deriblant motstand mot abort og homofili. the United States has been in breach of many Christian values under the Republican government, including opposition to abortion and homosexuality. Vi vet ikke hva som vil skje når den nye presidenten tar over. We do not know what will happen when the new president takes over. Den siste tidens utvikling i økonomien og politikken forsterker innholdet i filmen, forteller han. The recent development in the economy and policy reinforces the content of the film, he says. En spesiell ting i en av de senere filmene er at den viser en president som er farget, forteller en annen i salen etter visningen. A special things in one of the later films is that it shows a president who is black, says another in the hall for display. Jeg har undersøkt innholdet i den aktuelle filmen og finner ikke rashets mot en eventuell farget amerikansk president i den. I have examined the content of the movie, and cannot find rashets against any black American president in it. Men saken gir grunn til ettertanke. But the case gives cause for reflection. En tredje kommer til. Disse filmene er ikke basert bare på et filmmanuskript av en forfatter, sier han. These movies are not based only on a film script of a writer, he said. Det er mennesker som er kjent for å kunne se inn i fremtiden som har vært med å skrive manuset, forteller han. There are people who are known to be able to see into the future, who have been writing the script, he says. Jeg får det inntrykk fra forsamlingen at det er først og fremst filmens budskap om det økonomiske krakket som har vakt oppsikt. I get the impression from the assembly that it is first and foremost the film's message of the economic crash that has garnered heads.